Lexus Justice. Tine Karina Refne sluttede med 4 fejl i tiden 6.5,7. Siste 100. Ja, hvis du bare sier hva jeg skal gjøre da. Så har vi fået svenske Katarina Borg på banen. Det er spændende at se, om hun kan præstere at finde en fejlfri runde til os. Det må vi have med. Du får ikke litt mye baner her, sånn som du regner rekker det opp. Det er jo kjempefint, og det er ikke så mye som har sånn fint, men det må litt opp litt.